takker deg for at du er ingen teori, Herre, men du er den levende Gud, den allmektige, som er midt iblant oss, Herre. Og jeg takker deg for at du har tatt sløret bort, Herre, sånn at vi kan se ditt rike, Herre, vi kan kjenne, vi kan skjelne, vi kan observere, Herre, de som du har foran oss. Jeg takker deg for at det finnes en profetisk salvelse, en profetisk ånd midt iblant oss, Herre. Og jeg bare priser deg, Herre, for at du har gitt oss nåde til å koble på den flowen, den strømmen, den elva som strømmer, Herre, den livets elv som strømmer ifra himmelen. Så bare priser deg for at vi ønsker bare oss å vasse ut i denne elva i denne stunden, i denne formiddag, Herre. Vi ønsker ikke å sitte på bredden og se på andre gjør det, men vi vil være med i den skaren som vasser ut og som legger på svøm i livets elv, Herre. Vi bare priser deg for det, Herre. Jeg takker deg for at vi skal kjenne sildringen av dette levende vann iblant oss i denne stund, Herre. Takker deg for at når du er nær, så bruser blod i oss, Herre. Så er det liv, og så er det kraft, Herre. Vi bare priser deg for det. Vi priser deg for det, Herre. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Ja. Jeg har et ord som jeg ønsker å dele med dere i dag, og vi skal lese fra Lukas evangelium, kapittel 4, fra vers 1 der. Så tror jeg kan se om å kaste jakka. Lukas, kapittel 4, så skal vi lese noen vers der i de kapitlene. Fra vers 1 og nedover. Jesus, vi priser deg for ditt ord. Takk og det, Herre. Fylt av den hellige ånd, vendte Jesus tilbake fra Jordan, og han ble av ånden ført omkring i ørkenen. I 40 dager ble han fristet av djevelen. I disse dagene spiste han ikke noe, og da de var til ende, ble han sulten. Da sa djevelen til ham, «Er du Guds sønn, da si til denne steinen at den skal bli til brød.» Jesus svarte ham, «Det står skrevet, mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert Guds ord.» Djevelen førte ham da opp på et høyt fjell og viste ham alle verdens riker i et øyeblikk. Og djevelen sa til ham, «Til deg vil jeg gi makten over alt dette og disse rikers herlighet, for til meg er det overgitt, og jeg gir det til hvem jeg vil. Om du bare vil falle ned og tilbe meg, da skal det alt sammen være ditt.» Men Jesus svarte og sa til ham, «Det står skrevet, Herren din Gud skal du tilbe, og ham alene skal du tjene.» Så førte han ham til Jerusalem og stilte ham på tempelets tinde, og han sa til ham, «Er du Guds sønn, så kast deg ned herfra, for det står skrevet. Han skal gi sine engler befaling om deg, og at de skal bevare deg. Og de skal bære deg på hendene, for at du ikke skal støte din fot mot noen stein.» Men Jesus svarte og sa til ham, «Det er sagt, du skal ikke friste Herren din Gud.» Da djevelen hadde fullført hele fristelsen, gikk han bort fra ham innen ham inntil en laglig tid. I åndens kraft vendte Jesus tilbake til Galilea, og rykte om ham kom utover hele landet der omkring. Og han lærte i deres synagoger og ble prist av alle, og han kom til Nasaret, hvor han var oppfostret. På sabbatsdagen gikk han inn i synagogen slik han pleide å gjøre, og sto opp for å lese for dem. De gav ham da profeten Jesajas bok, og da han hadde åpnet boken, fant han stedet der det står skrevet, «Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fanger, at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn, for å sette undertrykte fri, for å forkynne et nådens år fra Herren.» Amen. Amen. Mennesket lever ikke av brød, av lene. Og det er noe som gir liv og som gir kraft.
i våre liv mens vi lever her på jord, så vet vi jo alle sammen at vi må ha frokost om morgenen, og vi må ha våre måltider daglig for å fungere optimalt og ha styrke og kraft i oss. Og det er mye vi må ha for å leve i dette livet her. Vi må ha et hus å bo i, tak over hodet, vi må ha framkomstmidler, biler, og vi må ha alt som er rundt oss for å eksistere og være effektive, ha det komfortabelt og leve og eksistere som mennesker. Men så er det noe som er høyere, som er over denne dimensjonen her, og det er at mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert Guds ord. Og til en viss grad så kan vi oppnå veldig mye her i livet gjennom det materielle og det naturlige, det jordiske som vi ser her. Vi kan for eksempel se forretningsmenn som slår igjennom og blir rike, og de bygger opp sine imperier rundt forbi på denne kloden. Og de har et gjennombrudd på det de gjør, og vi har politikere som får gjennomført store reformasjoner og så videre, både innen kristenheten, teologien og politikken og finansverdenen, underholdningsverdenen rundt forbi, så er det områder som mennesker får gjennombrudd på. Vi som er frelst, vi har en høyere dimensjon. Vi har en annen verden å forholde oss til. Profetene er ofte litt fjerne, vet du, for de lever mer i himmelen enn de lever på bakken, enn de lever her på jorda. Du vet at vanlige mennesker, de observerer alle sanseinntrykk som kommer fra det jordiske riket, mens profeten og folk som har tatt imot Jesus, som er født på ny, vi har jo en annen dimensjon å forholde oss til, og en annen informasjonskilde, og det er fra den åndelige verden. Og mennesket lever ikke brød alene, vi lever ikke bare av det jordiske, det funksjonelle som vi må ha rundt oss, men vi lever av hvert et Guds ord som går ut av hans munn. Og Jesus, han siterer det, og møter det til djevelen. For det at djevelen, han skjønner det at hvis han kommer bare med horna i panna til oss mennesker, så vil alle stå han imot og løpe fra han og ikke ha noe med djevelen å gjøre. Så hvis han skal få noe som helst innpass i våre liv eller i andres liv på denne kloden, så må han komme som en lysets engel. Derfor så er det sånn at djevelen, han infiltrerer seg alltid inn i Guds rike hvis han kan. Han prøver å få et innpass, og så vil han bruke Guds ord. Så vil han bruke kanskje 90% av Guds ord, og så vil han tune litt grann på det, sånn at vi kristne skal kunne spise det han serverer. Djevelen klarte ikke å lure Jesus der i ørkenen. Jesus avslørte han på punkt for punkt, og han klarte ikke å sette Jesus fast. Store deler av kristenheten i dag, som globalt sett, har djevelen klart å sette mangt et religiøst kirkesamfunn fast ved at han bruker kjærlighetstrumfkortet. Og så pepper han med en propaganda inn i kristenheten, og så forkynner Satan selv at vi må leve i kjærlighet. Og så ler han ganske så rått derfor at mange går på den falskheten som han kommer med, at vi må leve i kjærlighet. Og selvfølgelig så skal vi leve i kjærlighet. Men han tar bort noe viktig, og det er rettferdighet. Det er det som har med sannhet å gjøre. Og for eksempel de homofile, de bruker dette her med at vi må leve i kjærlighet, og så bruker de Satans propaganda, så perverterer de noe utifra Guds ord som blir satanisk og djevelsk. Men Jesus, han avslørte djevelen på punkt for punkt. Og djevelen, han prøver alltid som en trojansk hest å komme inn i en menighet, infiltrere, komme som en kapsel. Han vil gjerne sende hekser inn i bønneteam, lovsangsteam. Han vil gjerne være der, og så må vi være pene og pyntelige og snille og overse ting og tang, og så kan det av og til være ren okkultisme som kommer inn i våre menigheter. Forskjult og forkledd som kjærlighet. Satan kom med Guds ord til Jesus, og det hørtes jo veldig bra ut. Men Jesus avslørte han på punkt for punkt. Djevelen sa til og med at til deg vil jeg gi makten over alt dette og disse rikers herlighet, for til meg er det overgitt, og jeg gir det til hvem jeg vil. Akkurat der snakket djevelen for så vidt sant, fordi at Adam hadde falt i synd,
Og ved syndefallet så overdro Adam sin rettighet til å regjere denne jorda, og ga denne herre fødselsretten over til djevelen, sånn at han er luftens høvding, og han er denne verdens gud som Paulus skriver om. Og den autoritet som mennesket skulle ha, den greide djevelen å lure til seg. Men så kom Jesus, halleluja, for 2000 år siden, gjenopprettet det den første Adam falt i. Og han sa før han reiste tilbake til himmelen at meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut. Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Og så ga han oss rettigheten til å bruke Jesus-navnet, sitt eget navn. Han ga oss stempelet som vi kan stemple dokumentene på. Han ga sitt eget navn og rettighetene til alt som ligger i hans navn, bak hans navn. All den autoritet og kraft og myndighet som finnes i hans navn, ga han tilbake til oss troende. Ennå så ligger verden i det onde. Og enda så er djevelen denne verdens gud. Og en dag så skal Jesus stige ned på Oljeberget, og han skal ta djevelen og kaste han i helvete. Så enda så er det sånn at vi er på fiendens territorium. Men Guds rike, det er jo som denne surdeigen, eller dette treet som vokser og som bare utbrer seg. Og Guds rike, de vokser og de vokser. Og vi er bak fiendens linjer. Vi er bak fiendens linjer, for vi er ambassadører. Vi tilhører et annet rike. Vårt opphav, det er Gud, Fader i himmelen, som skapte oss. Djevelen har ikke skapt oss, men vårt opphav, det er Gud, Fader i himmelen. Det er vårt rike, det er vårt hjemsted. Det er der vi hører hjemme, i himmelen, i Guds rike. Og så har vi vårt fundament der, fordi at vi er satt med ham i himmelen. Vår posisjon er sutten der i himmelen. Så allerede så har vi fått et pant på vår arv. Det er stemplet. Det er skrevet under en kontrakt med Jesu dyrebare blod. Og stemplet på det er den hellige ånd i våre hjerter. Alt er juridisk i orden. Vi er himmelske borgere, ambassadører. Men foreløpig så er vi enda ikke hjemme på basen vår i himmelen. Vi er utplassert i dette jorderiket en liten kort periode før vi skal vende tilbake til han. Så vi er bak fiendens linjer, og vi opererer bak fiendens linjer. Nå er det sånn at Gud alltid er rettferdig. Han kan aldri gå utover og jukse på regler og bud og lover som er evige. Og det er sånn at Gud gav makten og autoriteten til Adam. Adam gav den videre, og Gud angrer jo aldri noe han har gitt. Han angrer aldri en nådegave eller noe som han har gitt til et menneske. Han tar ikke det tilbake igjen. For Gud er 100% rettskaffen, rettferdig. Han jukser aldri med noen ting. Han går aldri krokveier rundt sine egne ord eller reglement. Men så gjorde han det sånn, uten at han brøt noe som helst regel, så plasserte han Golgata, Jesus, der for 2000 år siden. Og hver den som kommer til ham og blir født på ny, får tilbake det som Adam en gang mistet. Og du og meg har makt til å regjere med ham. Vi skal regjere med ham i tusenårsriket og i all evighet. Og allerede nå så har vi, som du nevnte her, at vi må øve oss på å regjere med ham allerede her og nå. For det er vår posisjon. Og vi er bak fiendens linjer. Halleluja. Vi er sutten bak fiendens linjer. Sånn at djevelen han regjerer dette jorderiket nå. Så Gud har ingen rett til å gjøre noe på denne jorden nå. Fordi at det er djevelen som råder territoriet. Med mindre det er plassert noen himmelske ambassører bak fiendens linjer som gir en ordre. Og som sender en bønn tilbake til basen i himmelen om at komme ditt rike, la din vilje skje. Da går der ut en himmelsk autoritet, en ordre som har juridisk grunnlag og rettferdighet, som helt juridisk, sånn jussmessig, er 100% korrekt. Da har Gud mulighet, autoritet i all sin rettferdighet til å besvare den bønnen og til å hjelpe den allierte
allierte bak fiendens linjer til å gi det supplering, supply og alt det som den trenger bak fiendens linjer. Og det gjør at vi igjen kan vinne tilbake makt her i dette jordriket og jage fienden på flykt og utbre Guds rike her på jord for at så mange som mulig skal bli frelst før Jesus kommer tilbake. Den vise fanger sjeler, står der. Og vi er gitt en makt ved å forkynne evangeliet. Vi har fått navnet Jesus til bruk, til å proklamere evangeliet på denne jordkloden. Halleluja! Og så tar vi tilbake det fine stjålet, så river vi mennesker ut av illen, ut av mørket, inn i lysets rike, setter det der med ham. Det er vår makt og vår myndighet, vår juridiske rett, og djevelen kan ingenting gjøre med det. Så djevelen var veldig interessert i å få Jesus til å tilbe han. For djevelen sa, meg er gitt alt dette, rikene. Det du ser her, det er gitt til meg, sa han. Men det er ikke for lenge, så skal det bli fratatt han alt sammen. Jesus, han refererer det verset der han sier «Mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert Guds ord som går ut av hans munn». Det siterer han fra 5. Mosebok, kapittel 8. Og der sier han i vers 3 «Han ydmyket deg», det taler til israelerne her i ørkenen. Han ydmyket deg og lot deg hungre. Han ga deg manna å ete, en mat som hverken du eller dine fedre kjente. Fordi han ville la deg vite at mennesket ikke lever av brød alene, men at mennesket lever av hvert ord som går ut av Herrens munn. Dine klær ble ikke utslitt, og din fot ble ikke hoven i disse 40 år. Så forstå da i ditt hjerte at liksom en mann opptukter sin sønn, slik opptuktet Herren din Gud deg. Vi har et oppdrag her. Vi er ikke på et cruiseskip, men vi er på et krigsskip gjennom den seilas i dette livet. Og jeg vet jo det, jeg har vært i militæret i min ungdom, eller når jeg var 20 år, og vi gikk gjennom øvelser, og vi hadde jo, jeg var ikke befal da, men de som skulle bli befal, de måtte gjennom noe som heter helvetesuka. Og de må bli testet, de må bli prøvd for at om de er i stand til å klare de pressene det er å være en leder og et befal i det militære. De må være forberedt på å gå gjennom nesten umenneskelige situasjoner, både fysisk og psykisk. Og hvis ikke de blir testet på forhånd, så er det ingen som tør å sette hvem som helst ut i sånne situasjoner. Hvis ikke man har bestått en test og er blitt kvalifisert og har bevist for sine overordnede og sine andre soldater, at man kan mestre sånne situasjoner. Og sånn er det med Gud, det er jo at det finnes noe som heter prøvelser i Bibelen. Noen ting er jo fristelser og stormer som kommer fra Satan. Og det tar meg ikke imot, de slår meg tilbake. Men Gud vet at de stormene kommer. Derfor så finnes det noe som kommer i forkant av Satans prøvelser og stormer. Så vil Gud alltid prøve oss. Test oss for å se om vi står ut. Og Gud vet jo på forhånd utfallet, så for Guds sin vedkommende så betyr det kanskje ikke så mye som det betyr for oss. For at vi selv kan vite med oss selv at denne kampen kan vi stå, for vi er prøvet, vi er testet. Og sånn kommer gullet fram i oss ved at heten blir skrudd på, og så blir slagget smeltet bort, og så kommer det rene gullet fram. Og sånn er det jo på den siste dag, så skal alt sammen gå gjennom illen av det verk som vi har arbeidet med her nede på jord. Og høy og malm og strå, de skal brenne bort alt det jordiske, de som ikke har evigheten i seg, de kommer til å brenne bort. Mens edelstenene, gull og sølv, de kommer til å bli stående, for de tåler illen. De går gjennom illen. Og Herren, han elsker oss. Og når han elsker oss, så vil han tukte oss. Det vil si at han vil prøve oss. Han vil skru på heten litt av og til, sånn at vi kan være i stand til å møte de kampene som kommer foran. For Gud vil ikke at vi skal tape kampen mot Satan når vi møter
de stormer og de som kommer. Han vil at vi skal komme seirende gjennom det. Så derfor er det ingen grunn til å sette seg ned og gråte sine tårer. Gud, det er så urettferdig at du prøver meg, og jeg går igjennom en ørken. Israelerne gikk igjennom ørkenen. 40 år er et tall for prøvelse. Og det samme gjorde Jesus. Tenk at Jesus, han ble et menneske som oss, og måtte gå igjennom akkurat de samme prøvelser som et menneske måtte gjøre. Han ble født med en kropp som oss, og alle ting ble han prøvet i, fristet i, og så bestod han testen. Første gang i historien var det et menneske som levde 100% syndfritt og rent, og bestod testen. Et prikkfritt, lyteløst lam, et lyteløst blod. Ingen andre hadde klart det. Og Jesus måtte jo gå gjennom testen. Tenk at han måtte døpe seg. Noe så totalt unødvendig fra en som var så ren. Og så døpte han seg. Johannes dåp, som var en omvendelsesdåp. Han døpte seg. Han gikk hele veien fordi han ble et menneske. Og så måtte han gjennom sin prøvelse før tjenesten. Han ble ledet av ånden inn i denne prøvelsen. 40 er et prøvelsens tall. Så ble han ledet inn i ørkenen av ånden. Og det er spennende å vite det at, å vite hva som skjer når du blir ledet inn i din åndelige prøvelsesørken. Så sitter du ikke der og gråter, men du går i den ørkenen med rak rygg og bekjenner Guds ord. Holder i Guds ord. Holder løften oppe. Og når du står igjennom testen, så står det at Jesus, på slutten der, så kom englene og tjente ham. Han var blant de ville dyr, står der. Av og til er det dæmonene raser rundt oss. Men det er engler som tjener oss. Han ble ledet av ånden inn i ørkenen. Og han ble ledet av ånden ut av ørkenen. Og når han kom ut, så var det en forskjell. For før ørkenen, så hadde det ikke skjedd noe i Jesus sitt liv. Men etter ørkenen, så kommer han ut full av olje. Full av salvelse. Og så reiser han seg opp, og så forkynner han de ord som han siterer fra Jesajas, at Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige, og så videre. Og så var alle slått av undring, for det fantes en salvelse over ham. Det var en forøkning av salvelse. Og jeg vet det er ett eller flere mennesker her inne som har en sånn hungrende hjerte. For du har vært på et nivå i tjeneste og i salvelse. Og der flyter en elv, men du lengter etter mer. Du lengter etter sterkere åndsutgytelser, resultater. Jeg tror at du er på avslutningen av din ørken eller prøvelse eller din nivå. Runde som du har vært igjennom, og nå kommer det et høyere nivå med en sterkere skapelse, mer åndsutgytelse, der det blir lettere å berøre mennesker ved at du kan være et redskap, en kanal for den hellige ånds flyt. Når øksen blir sløv, så må man bruke desto større kraft på å få kløyft vedkubben, står det i forkynneren, ikke sant? Men når øksen er skarp, så kan du jo nesten bare la den falle på vedkubben, så kløyves den. Og sånn er det når vi tjener Herren. Vet du, på meg selv i ungdommen, så kunne man rope og skrike og være seg og bruke all man styrke og kraft, fordi at man var ikke så skarp i ånden som det man er nå. Men nå kan man bare la Herren få arbeide. Det finnes en skarphet i ånden. I det første, når jeg begynte å drive ut dæmoner av mennesker, når jeg var på kampanjer, så ropte jeg og skrek og brølte, vet du. I alle lungers kraft, vet du. Men så er det noe som skjer, en vekst til manns modenhet i Kristus Jesus. Og så begynner man å kjenne på verktøyet man har. Man begynner å kjenne på tyngden, på salvelsen. Og når dæmonbesatte kommer nå, så er det ikke sånn krampaktig lenger. Men Jesus, han drev det ut bare med ett ord. For det var en myndighet. Han visste hva han hadde fare med. Og dæmonene kjenner det med en gang, om du er usikker. De kjenner autoriteten. De måler deg, de veier deg. De vet akkurat hvor du er på ditt trosnivå. Så når de kjenner det, at her er det bare å rygge.
Du vet at de fleste når de ser en politiuniform, så står man stram i vakthold, på å si. Man holder fartsgrensa. Man går speedometret nær til der det skal være med en gang, hvis man bare ser antydning til et politiskilt eller en politibil. Fordi at politiet har en autoritet, og bare ved å synliggjøre, bare ved å se et tegn på denne autoriteten, så står aller fleste folk, det blir veldig snille, veldig medgjørlige. Så er det noen få eksempler der det er noen rebeller, vet du, demonstranter og sånn. Når de ser politiet, så går de bare imot politiet, vet du, og knuser vinduer og står på. Og da er det ikke nok å bruke autoritet. Da må man bruke makt. Man må bruke kraft, og politiet må legge deg i bakken. Fordi at vanligvis, bare ved autoriteten, så må mørket legge seg. Av og til må vi bruke makt. Av og til må vi bruke kraft. Jesus, han hadde en myndighet med seg, og han bor i våre hjerter. Han bor i våre hjerter. Mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert Guds ord som går ut av hans sin munn. Så er det en høst der ute som venter på å få høre evangeliet, og ingen skulle komme og forkynne evangeliet for deg om ikke du og jeg går og forkynner. Alle sammen ønsker at mange mennesker skal bli frelst. Men det kreves en praktisk handling for det. En gang for mange, eller når jeg var liten gutt, så var det jo sånn jeg vokste opp som kjøpmannssønn. Og vi bodde i en leilighet over butikken som min far drev. Det var jo veldig sjarmerende, for vi hadde en trapp fra leiligheten rett ned på kontoret, og så var det et forring, og så kunne man gå rett ut i butikken. Og der gikk vi opp og ned og hadde tilgang til de som var der. Og så av og til så kunne vi sitte og se på TV. Jeg husker til og med vi hadde sort-hvitt TV. Og så kunne pappa da, vet du, han av og til så, når vi satt der, han så på TV på Fleksnes. Det var tider. Så kunne han gå ned i butikken og så hente hver sin kokosbolle til oss. Og så satt vi der og koste oss med det. Og i den tida, vet du, så dere husker jo hva som var på TV. Det var en kanal, og den begynte klokka 6. Det er ikke som nå, som det går 24 timer i døgnet med masse, masse kanaler. Og da var jo en av stjernene på den tid, det var jo Titten Tei. Jeg tror de fleste her husker Titten Tei. Jeg husker jeg satt i stolen der og spiste kokosbolle en gang. Ganske liten da. Så jeg på Titten Tei, og han var med på, det var han der i Kirkevåg, var det ikke det, som var programleder der. Og så hadde de et sånn orkester, sikkert NRKs kringkastingsorkester. Og så skulle Titten Tei da, han skulle få den æren og så få dirigentstaven av dirigenten. Og så skulle han prøve å dirigere dette svære orkestret. Og Titten Tei ble jo veldig imponert og frydet seg over det. Og han sto der og fikk denne dirigentstaven. Og hele orkestret sto parat og ventet på Titten Tei. Skulle gjøre en bevegelse med dirigentstaven sånn at de kunne begynne å spille. Men Titten Tei på sin side, han sto der med staven og han ventet på at orkestret skulle begynne å spille sånn at han kunne liksom dirigere. Så han skjønte ikke det. Så ingenting skjedde. De ventet på Titten Tei, og Titten Tei ventet på orkestret. Så måtte noen forklare at Titten Tei, det er du som setter i gang. Du må begynne å bevege dirigentstaven, så begynner de å spille. Var det sånn å forstå? Og sånn er det med oss, at vi har fått en autoritet, en salvelse. Ofte så venter vi på at ting skal skje, og vi sitter og offrer akkurat så, Gud, nå må du gjøre noe. Og så har vi fått en myndighet og autoritet til å ta kontroll over situasjonen selv. Ofte når det gjelder tjeneste, så er det sånn at vi skulle ha gjort det og det, bare vi hadde hatt penger til å gjøre det. Bare vi hadde hatt penger, så skulle vi gjort sånn og sånn og sånn. Hadde vi penger, så skulle vi plante menigheter og kampanjer. Vi må ha mer penger og mer penger. Og så har jeg lært en ting, at hvis du sitter og venter på pengene, så kommer du aldri til å forkynne for noen som helst. Men pengene følger sjelene.
Først så får du visjonen, og handler du på visjonen, så vil pengene følge. Det er hva jeg har lært gjennom tjeneste. Det er at når du setter deg i bevegelse, så vil det bære, så vil det holde. Så kommer mennesker til å hjelpe. Så vi har fått en salvelse og en autoritet til å gå foran. Og det er en beretning som er nevnt litt tidligere til noen her før, som står i 1. Samuels bok. 1. Samuels bok, kapittel 13, så er det en beretning der hvordan situasjonen var i Israels land. For i de dager så var det sånn at det var lite av Guds ord, og Israel var undertrykt av filistrene. De var undertrykt og lå under for fienden sin. Og fienden hadde en strategi som han bruker ennå i dag. Djevelen er avslørt. Han har en eldgammel strategi, og den strategien blir han avslørt i vers 19. Den gangen fantes det ikke en smed i hele Israels land, for filistrene tenkte som så. Hebreerne kunne ellers lage seg sverd og spyd. Hele Israel måtte gå ned til filistrene for å få kvesset sine plogjern og sine hakker, sine økser og sine plogskjær. Og prisen var en pim for å få skjerpet plogjern og hakker og en tredjedel sekel for økser og for å få en pigg påsatt. Slik gikk det til at på den dagen da striden sto, fantes det ikke sverd eller spyd hos noen av de, alle de folk som var med, Saul og Jonathan. Bare Saul og hans sønn Jonathan hadde det. Filistrenes forpost rykket fram til Mikmas skare, står der. Så djevelen, han sørget for å utrydde alle smedene som lagde våpen, som lagde sverd. Sverd i Bibelen symboliserer Guds ord. I Efeserne 6 så leser vi om rustningen, om frelsens hjelm, troens skjold, rettferdighetens brynje, sannhetens belte, sko på føttene med den beredskap som evangeliet gir. Og så har vi åndens sverd, som er Guds ord, står der. Og altfor ofte så har vi kristne de sverdet gjemt godt nede i slira, men det er på tide å dra de sverdet ut av slira og svinge det over Norge, Sverige, Danmark, hele Europa. Og la deg få se Guds ord, sverdet. Og djevelen hadde denne strategien allerede den gangen, at hvis han kunne fjerne smedene som lagde sverd, altså at det ikke det fantes sverd i landet, så kunne han undertrykke folket. Og i dag finnes det 700 millioner mennesker i Europa som omtrent, der er 0,1 eller annet av frelste mennesker, født på nye mennesker. Frankrike er der. Det er mer kristne mennesker i Pakistan enn det finnes i Frankrike. Og det er en nasjon som ikke har sverd lenger. De har ikke Guds ord. Og så tror man at fordi man har store, pompøse oldtidskirker, så har man kristendommen. Nei, man må være født på ny. Og Europa ligger i et åndelig mørke fordi de har ikke sverdet, de har ikke Guds ord. Og nå finnes der en kallelse som ligger veldig tungt på Norge, på de skandinaviske land som har korset i seg. Alle land som har korset i seg, der ligger det en salvelse som vi har sett i de siste 100 årene. At hvem er det som har sendt flest misjonærer ut i henhold til sitt innbyggertall? Jo, det er Norge, Sverige. Det er de skandinaviske land som har reist ut og forkynt evangeliet. Takk skal du ha. Som har svingt åndens sverd. Og enda så er det så det sildrer og det rasler og det mobiliseres i åndens verden. Det er et mandat på de nordiske land til å gå ut og ta Europa, til å ta Afrika, til å ta verden. Så finnes det et mandat. Fordi at vi vet at djevelens strategi er å fjerne sverdet. Men vi har jo sverdet. Og du vet at David, han hogg hauga Goliat for en seier. Med Goliat sitt eget sverd, så hogg han hauga. Og det var ikke småtterier, den der spydet var som en vevbom. Han var svær, Goliat. Og sverdet hans, det var sikkert ikke en liten pinne, så det var noe skikkelig greier. Men David, han var nok en, han hadde nok litt biceps, og han var en spenstig ung mann som var veltrent. Og han kunne bruke dette sverdet. Han hadde Goliats sverd. Ofte så er det sånn at vi ser på sverdet her i Skandinavia at det blir for stort, det blir for tungt. Hvordan skal vi evangelisere hele Europas kontinent? Vi har en mektig sverd, men det sverdet er så tungt at vi klarer ikke å løfte det. Hvis det ikke én person klarer å løfte dette sverdet som skal til,
Ja vel, da klarer kanskje to det, tre det, fire det. Hvis vi er mange, hver på sin post, så kan vi kollektivt ta dette mektige sverdet som for tungt for en person, og svinge over Europa. Går aldri. Vi kommer, hvis jeg alene skulle evangelisere Europa, hadde jeg aldri kommet igjennom før Jesus kom tilbake. Hadde det bare blitt noen dråper i det menneskehavet som der ute. Men hvis vi kollektivt, sammen, enhet, skulder ved skulder, tar opp åndens sverd, og så svinger vi det i takt over kontinentet Europa. Noen gir penger, noen på sine knær og ber, andre organiserer, administrerer, noen sørger for at bygg blir bygd, noen planter menigheter, andre underviser pastorer, noen evangelister, noen, alle tar sine plasser i rekkene, så går vi som en mann. Hele arméen og løfter de mektige sverdet som må til for å frelse Europa. Djevelen har utredet smedene. Så det en beretning etterpå. Jeg nevnte den før, men i kapitel 14, første Samuels bok, så det denne situasjonen som ofte preger menighetsbildet i dag. Det var det at filistrenes forpost var rykket frem til Mikmaskare. Der var det en slette eller en høyde, og så var det en dal, og så var det en ny slette, en høyde på den andre siden. Der var Saul med sine 600 soldater, han var så i mindre tall. Og på den andre siden så var det soldater som sanden på havets bredd står der. Det var 30.000 hestevogner bare, og det var en mengde som stod med filistere som stod klar til å knuse og utrede Israel som nasjon, akkurat som under seksdagskrigen. Og så sitter Saul som motløs under dette granatepletreet med sine 600 soldater. Men så det bare to gutter som utmerker seg, som har en annen ånd, akkurat som Josva, Kaleb, akkurat som David. Det var bare to stykker, og av og til så det bare de som trengs for at Gud kan få et gjennombrudd. Hvis det finnes en mann, en kvinne, som helhjertet med Gud, så bryter det gjennom. En mann kan få en hel nasjon mobilisert på beina. Et menneske, og der var det en ung mann som hette Jonathan, prinsen, Sauls sønn, som var der, og han sier til våpensveinen sin at du, skal vi ta oss og gå like inn i grapet på fienden, vi går over til fiendens leir, og så lager han en plan akkurat som den blodsjuke kvinnen, om jeg griper ved hans kappeflik, så skal jeg bli helbredet. Hun lager en plan, og Jonathan lager en plan, og så sier han det, at vi går over der, og når vaktene ser oss på toppen der, hvis de sier, kom opp til oss, da skal det være et tegn på at Herren har gitt deg i vår hånd. For Herren kan frelse ved få, som han kan gjøre ved mange. Men hvis de sier vi skal bli der, så blir vi der. Og da nytter det liksom ikke, men hvis han sier at vi skal komme opp til deg, da har vi vunnet seieren. Og den natta så kryper de ut av leiren, så ingen av menigheten oppdager det, ser det. Og så kommer de, kravler de ned over skråningen, kommer ned i dalen, og der er det så vaktpostene der oppe setter kaffen i halsen, og så ser de det at der kommer det to galninger, to gutter, rakt imot, tusener av soldater. Og de begynner å spotte og le og sier, kom opp til oss, så skal vi vise dere noe, sier de. Og da sier Jonathan, der er tegnet, sier han. Nå har Herren gitt deg over hånd, sier de, sa han. Og så begynte guttene å krabbe opp, og det var tungt, og det var en prøvelse, det var ubehagelig, og det var ukomfortabelt, men de brukte sine krefter og sin smette på å krabbe opp med sin våpen og sitt utstyr, sine skjold på ryggen. Og så kom de over kanten, og når de kom over kanten, så drar Jonathan sverdet opp av slira. Og så hogger han ned 20 soldater på en liten flekk der. Og våpensveinen, vennen hans, kommer etter og følger opp. I det han gjør det, så skjer det noe i åndsverden. Det kommer et mektig jordskjelv der, så bakken begynner å buldre og riste. Det kommer en forvirring i leiren til fienden som så stor at de blir slått av frykt, og de våkner, og de drar sverder og begynner å slåss mot hverandre, utslette hverandre. Så skjer det noe i hulene, for det bodde en mengde israelitter på den andre siden i fiendens leir, bakom fiendens linjer, så bodde der israelitter som var
gjemt seg opp i hulene. Når de så og hørte hva som skjedde, så kom de ut av hulene for å hjelpe. På den andre siden så var menigheten, Israel, og når de hørte lyden, så kom de seg på beina. Og så skulle de ha opptelling. De skulle ha religionen sin, de skulle ha alle prosedyrene, de skulle ha programmet sitt i orden. Nå må vi telle opp. Hvem er det som mangler? Jo, det er Jonathan og vennen hans. Og Saul tenker, å, hun og jeg, så skal dette gå. Frem med arken, vi må ha prosedyrene. Og de skulle gjennomgå alle, hele liturgien, vet du. Og så sier, Saul at nei, vi har ikke tid til det, vi må over og hjelpe deg. Så måtte de sette bort de rituelle. Og så kom alle 600 soldatene over for å hjelpe Jonathan og vennen hans, som var midt i kampen, sammen med de andre som kom fra hulene sine. Og den dagen så ble det en enorm seier, et gjennombrudd. De forfulgte fienden til langt over alle hauger. Og det ble sånn et gjennombrudd, et nedslagsfelt. Og jeg tror, jeg ser det for meg, at når Jonathan gikk der og han dro sverdet sitt, så dro ikke han sverdet alene. Jeg tror at det var engler, for det står at det Herrens engel står over Israels leir, vokter leiren. Det er en engel som har mange andre engler rundt seg, for han administrerer det. Og jeg tror at englene sto og kjeder seg. Jeg tror ikke det gjesper, altså, men det er her er det ingenting som skjer. Alt er passivt. Ingenting skjer. Det er bare sto og ventet. Plutselig er det en engel som kikker over kanten og sier at nå er det noe som skjer. Det er to gutter som bryter ut av leiren. Og jeg tror at englene begynte å fryde seg. Åh, endelig ble det noe action her. Og så begynte det å komme opp bak Jonathan. Og når Jonathan dro sverdet, så dro englene sine sverd, og så ble det et mektig jordskjelv. Og så var det et samarbeid mellom himmel og jord som gjorde et gjennombrudd den dagen der. Halleluja. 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 Guds tanker er så mye høyere enn våre tanker. Så hvis vi skal koble på Gud, så er det mulig å tenke smått. Det blir bare skjæringssted. Det går ikke det. Vi må oppgradere tenkningen vår. Det er visjoner og den kallelse som Gud gir. Det er så stort at vi klarer aldri å gjennomføre det i egen kraft. Og et godt tegn på at noe er fra Gud, da er det umulig. Det er et godt tegn. Han gir deg alltid umulige oppgaver. Han bare glemmer å få til det der. Det må faktisk hjelp fra den hellige ånd for å få det der til. Det må hjelp fra hele himmelens hær for å få det til. Det må, Gud selv må på banen for at det der skal lykkes. Jeg tror på at ikke bare tusener i de årene som kommer, men at millioner av europæere skal høstes inn i Guds rike. Og jeg skal ta så mange tusen jeg kan alene, men jeg vet at skal vi ta millioner, så må vi være flere. Vi må være flere evangelister, flere predikanter, flere bakkemannskap. Vi må være, løfte dette sverdet i flokk og svinge det over Europa. Og alle mann har sin plass. Og hvis alle var lydige, så skulle det bli et seierstog så mektig og så sterkt gjennom Europas kontinent. Kjære himmelske far, jeg takker deg for at det ligger en kallelse så tung og så sterk på hver enkelt her inne til å innta sin plass. Og jeg takker deg for at du skjerper vår egg nå, Herre. Jeg takker deg for at du skjerper våre sverd og evnen til å se og skjelne i åndsverden, Herre. Jeg bare priser deg for det, Herre. Og jeg takker deg, Herre, for at den som våger å trå ut på vannet, Herre, skal kjenne at det bærer. Jeg priser deg for at ditt ord bærer igjennom, Herre. Og jeg takker deg for at det finnes en kallelse. Og jeg takker deg for at du oppegger noen her inne til å satse, til å gå ut på vannet, til å handle, til å lyde din røst. Måtte du gi oss lydhøre hjerte, Herre. Lydhøre hjerte. Frimodighet og djervhet til å handle. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. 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 Halleluja. Halleluja. Takk, Jesus. Jesus, vi priser deg. Tekiria. Prosisje. Promataikiria. Promosotri. Karabasite.
sett korsstykket.